Mengdelære, del to. Mengdeoperasjoner. Mengdeoperasjoner brukes for å konstruere nye mengder fra to gitte mengder A og B. De er nært koblet mot logiske konnektivene og, eller og ikke. Snitt. Definisjon av snittet mellom to mengder. La A og B være to vilkårlige mengder. Snittet A snitt B mellom A og B er mengden hvis elementer både er element i A og B. Vi skriver det A snitt B lik mengden av x slik at x element i A og x element i B. Husk at den streken der betyr slik at. Eksempel på snittet mellom to mengder. La A være mengden 3, 6, 7, 9, og B være mengden 1, 3, 7, 8 og 10. Da er snittet A snitt B de tallene som både er i A og i B. A snitt B er lik mengden 3 og 7, for 3 og 7 er både der og i mengde B. Den er begge plasser. Venn-diagram. Venn-diagram, der hver mengde representeres som et areal i planet. Dette er kirkevinduet i Cambridge i England, og viser nettopp det vi har her, et Venn-diagram mellom areal i planet. Snitt. Snittet, Venn-diagram av snittet A snitt B mellom to mengder A og B, det er dette arealet. Definisjon: union mellom to mengder. La A og B være to vilkårlige mengder. Unionen A union B mellom A og B er mengden hvis elementer enten er elementer i A eller i B. Matematisk så skriver vi at A union B er lik mengden av alle x slik at x er element i A, eller x er element i B. Da ser vi her at union, altså bruker vi dette symbolet. Husk også at den streken der er det vi leser som slik at. Og også det tegnet der er da eller-symbolet. Eksempel på union mellom to mengder. La oss se på eksempelet om mengden A, som er lik mengden 3, 6, 7 og 9, og B er lik mengden 1, 3, 7, 8 og 10. Hva er da unionen mellom A og B?
Jo, union, UA, union B, er de tallene som enten er i A eller i B. Og det blir A union B med disse eksemplene, så blir det mengden 1, 3, 6, 7, 8, 9 og 10. For det er da tallene som enten er i A eller i B. Som en huskeregel på union, så ser vi at dette er symbolet som ser ut som en U. Union. Venn-diagrammet for union er altså hele det området her, altså hele dette området her. Så det her er et Venn-diagram av unionen A union B mellom to mengder A og B. Differens. Definisjon av differensen mellom to mengder. La A og B være to vilkårlige mengder. Differensen A minus B mellom A og B er mengden hvis element er i A, men ikke i B. Matematisk så skriver vi det A minus B lik mengden av alle x i A, slik at ikke x er med i B. Husk at det symbolet der er det vi kaller ikke. Eksempel på differens mellom to mengder. La oss se på mengden A, som er mengden 3, 6, 7, 9, og mengden B, som er 1, 3, 7, 8 og 10. Da er differensen A minus B. A minus B er da mengden 6 og 9. Hvorfor er det det? Jo, for hvis vi ser her at vi har A minus B, ja, men der har vi 3, og der har vi 3. Det betyr at 3 kan ikke være med. Her har vi 6, men B har ikke 6 i seg. Derfor så blir 6 med i differensen. 7, jo, men vi har 7 der, så da må vi trekke fra, så den er ikke med. 9, den har vi ikke i B, så derfor så vil B 9 være her. Altså, A minus B er dem som er i A, men ikke i B. Venn-diagram av differensen A minus B mellom to mengder A og B, det er altså det grønne arealet her. Så A minus B er dette arealet. Altså, det er i A og ikke i B, så da må vi trekke fra det B-arealet. Disjunkt. Dersom vi har to mengder A og B som ikke overlapper hverandre, så kalles det disjunkt. Definisjon av disjunkte mengder. To mengder A og B er disjunkte dersom A snitt B er den tomme mengde. Tom mengde. Et eksempel på disjunkte mengder. La oss se på mengden A, som er 3, 6, 7, 9, og mengden B, som er 1, 8 og 10. Siden det er ingen overlappende elementer i A og B, så er snittet tomt. Altså,
A snitt B er den tomme mengde. Derfor så er A og B disjunkte. A og B disjunkt. Altså ingen overlapp. Disjunkte mengder. La oss se på et Venn-diagram for disjunkte mengder, altså ingen overlapp. Og A og B overlapper ikke, altså ingen overlapp mellom mengden A og B. Derfor er det vi kaller, derfor er A og B disjunkt. Uendelige mengder. Flere motstridende paradokser dukker opp i forbindelse med uendelige mengder. Og vitenskapen var splittet, men til slutt ble det enighet om at uendelige mengder finnes. Men siden det ikke kan bevises, så ble eksistensen av uendelige mengder beskrevet som et postulat. Postulat, eksistens av uendelige mengder. Det finnes mengder med uendelig antall elementer. Postulat, altså, det kan ikke bevises. Uendelige mengder. Definisjon. En mengde som ikke er endelig, den er uendelig. Fundamentale tallmengder. De naturlige tall skrift n er lik mengden 1, 2, 3, 4, prikk, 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 og alle heltall opp til uendelig. Heletall Z er lik mengden av alle negative heltall, null inkludert, og alle helt positive heltall helt opp til uendelig. Rasjonale tall Q er alle mengder A delt på B, altså en brøk, slik at A er med i alle heletall, og B er med i alle naturlige tall. R er mengden av alle reelle tall, altså alle tall på tallinja. Noen kommentarer i forbindelse med fundamentale tallmengder. Legg merke til at de naturlige tallene skrift n ikke inkluderer tallet 0. Dette er mer en konvensjon, altså noe som vi bestemmer oss for, enn et faktum. I mange situasjoner så er null inkludert i de naturlige tallene, men her altså definerer vi skrift n uten nullet. De reelle tallene kan ses på som alle desimaltallene med uendelig mange desimaler. Ligning 1,74, som er denne ligningen, er ingen eksplisitt definisjon av de reelle tallene, siden det er utenfor rammen av dette kompendiet. Som vist i figur 1,6, som er denne figuren, ser vi at de mindre tallmengdene er delmengden av de større tallmengdene. Det vil si n, som er her, er delmengde av z, som er alle hele tall, som er delmengde av alle rasjonale tall, q, som er delmengde av alle reelle tall, r. Intervall.
alle tallmengdene naturlige tall, hele tall, rasjonale tall og reelle tall er ordna mengder i den forstand at dersom vi har to tall A og B, så kan vi alltid bestemme om slik at A er mindre eller lik B. Alle tallene som ligger mellom to vilkårlige tall A og B kalles intervall. Vi har fire typer intervaller, avhengig av om endepunktene A og B er med eller ikke. La oss se på de fire intervallene. Det lukka intervallet er alle reelle tall, er mengden av alle reelle tall, slik at x lik mellom a og b. Da er endepunktene a og b inkludert. Et åpent intervall er mengden av alle x i R slik at a x ligger mellom a og b, men hvor endepunktene a og b, a og b ikke er med. Et halvåpent intervall er lik x som er med i R, slik at x ligger mellom a og b, hvor b er inkludert, men ikke a. Det halvåpne intervallet, dette, er lik mengden av alle x i R, slik at x ligger mellom a og b, hvor b ikke er med, mens endepunktet a er med. Så da ser vi, når det er den type parenteser, så er endepunktet a inkludert. Når det er den type brackets på siden, så er b-en ikke med. Eksempel på intervall. Her er intervallet 1,3 på tallinja R, og da ser vi at endepunktet 1 er inkludert. Det ser vi for det den type parentes. Mens endepunktet 3 på andre siden av intervallet er ikke inkludert.